Hei, jeg har fått desemberboksen til Indiebox, og skal åpne den på kamera for dere. Jeg har et håp om hva det her kan være, men jeg vet ikke. Jeg har ikke lest tipsene, rett og slett fordi jeg var så sent ute, så jeg var redd for å spoile meg selv med at jeg skulle stå på Facebook-siden deres hva det faktisk var. Men vi skal åpne og se. Ok. Jeg er positivt overrasket. Dette er et spill jeg har hatt lyst til å spille. Dette er et spill jeg har sett litt gameplay av på YouTube. Og jeg pleier egentlig ikke å se på gameplay-videoer. Men jeg så to med et spill, hvis ikke jeg hadde helt svar. Spiller det her. Og det er Rogue Legacy. Som er et roguelike spill. Hvor du hopper rundt i et slott. Og hvor du... Husker når du dør, så blir du etterkommeren av den personen. Og så bruker du penger på å kjøpe... Nytt stasj, og ja, det er veldig kult. Og så fikk man også med i boksen her en sånn pong-aktig ting, Steamworld Dig. En sånn liten sånn, som det her, som man kan åpne opp. Jeg vet ikke hva man skal bruke det til, men det var sikkert søt. Men vi skal ta oss og åpne spillet og se hva som er inni. Jeg ble litt overrasket over det her, for det her er jo ikke et nytt spill. Og jeg trodde kanskje det skulle være et nyere spill som ble med, men det er greit det. Ok, skal vi se. Vi begynner med, her var veldig tungt, det kjentes som noen magneter. De ser sånn ut, kjøleskapsmagneter, og her er det masse bokstaver. Og så er det masse ord, som sir og lady og useless og heroic og ja, masse forskjellige sånne. Det er sikkert morsomt. Og så er det Indiebox newsletter som er med i alle boksene. Som er, du får med det samme som alltid. Et sånt lite brev fra de som lager det, hva som er i boksen. Og litt sånn bilder av andre som har bestilt det. Så får du med instruksjonsmanualen, som er veldig kult at de fortsatt lager. Veldig fin. Og så er det da masse bilder og tekst. Og egne notes-sider, hvis man har lyst til å kjøre skoledagbok på hele greia her. Så er det en nøkkelring, som ser sånn ut. Det var litt kult. Jeg pleier egentlig ikke å feste på sånne type pynte nøkkelringer, men det var litt morsomt. Her er det faktisk med noen kort, Indiebox Exclusive, ser det ut som. Sånne battle korts. Skal vi se hvordan de ser ut. Det står... Ok, det er med 15 forskjellige kort. Og så står det, ja, du kan spille det, sånn type vanlig battle-kort spillsystem. Så fikk man med selve spillet, som er på en minnebrikke, sånn som de andre. Den var veldig søt grafisk. Og et Rogue Legacy klistermerke. Og Indiebox-logoen på klistermerket med... Rogue Legacy tema. Og den siste tingen, tipp på det soundtrack, er soundtrack. Sånn ser det ut. Og det er 19 sanger med på det soundtracket her. Så det var desemberboksen av Indiebox, Rogue Legacy. Kjempefornøyd. Jeg gleder meg faktisk til å spille det. Og det er faktisk et spill jeg har hørt en del om. Så da avslutter jeg her, og så ses vi neste gang. Ha det bra!